och herrer, rätt från Riksscenen i Oslo, Vegard Ylvisåker, Kalle Helvang Larsen, Bård Ylvisåker. Velkommen alle sammen der hjemme, publikum, velkommen til dere to. Velkommen til deg. Velkommen til meg, velkommen til band. Velkommen til slekt, som ikke rekker å se det. Men slekten også velkommen. Ja, her alle velkomne. Og velkommen til de som ser dette i reprise på fredag. Ja, velkommen til dere. Dere henger en uke etter! Ikke en uke. En knapp uke. Fem ukers dagen. Har det skjedd noe gøy? Dere overrasket jo meg i forrige uke, tror jeg det var. Noen programmer siden, hvor dere viste et klipp hvor... Og jeg konsentrerte meg veldig om teksten på denne her impro-sangen som vi har av og til på slutten av programmet. Ja, den er gøy. Ja, det er en gøy sang, men det var ikke så gøy klipp, følte jeg, for dere viste det på en måte flere ganger i slow motion, la på musikk, og dere så litt dum ut, det var bare det. Med hånlige kommentarer. Nei, det var, jeg følte det var et rent angrep på meg som person. Det var det. Det var det, for det var helt uten min tillatelse og alt det der. Derfor har jeg med et lite klipp som er et hån mot deg som person, Bård. Så kult. Ja, et lite klipp som din bror har filmet. Dette er fra når dere spilte inn La det på is musikkvideoen. Klokken er 6 om morgenen. Og Elleville, som Vegard er, har funnet seg en megafon for å vekke deg. Og det er en heller patetisk reaksjon, Bård Ylvisåker viser. Se på. Ja, det er greit. Men det er jo en megafon inn i øret når du sover. Du ja, men det var jo bare sånn... Men du var... Hvis jeg var deg, bare for å være kritisk, ja. Så ville jeg heller ta tak i at... Hvis du ser nøye etterpå det klippet der, så ligger jeg med hånden, ikke innenfor bare buksen, men inni boksen. Så jeg ligger og kjeler med mitt eget sted. Det er jo mye... Men, ok. Er det den nye spalten? Vi viser bilder av oss selv da vi kjeler på innsiden av oss. Det er ikke den nye spalten. Men det vi skal gjøre, det er å kåre en vinner i dag, Vegard. Hvorfor skal vi det? Jo, fordi vi hadde en konkurranse forrige gang der folk skulle sende inn bilder av den eldste hermetikken de hadde i huset. Ja, en så ellevild konkurranse hadde vi. Og det har kommet inn utrolig mange bilder. Og vi kan se på noen her. Oi. Folk holder på. Jeg rekker liksom ikke å se helt, men jeg ser jo det hermetikk, gammel hermetikk. Det var jo veldig mange. Vikingmelk. Funkyfisk. Funkyfisk. Karina! Ok, oi. Men dette var altså da, den siste som vi så der, det var altså da selve vinneren. For det er nemlig
Emergency drinking water fra 1957. Ja, litt paradoksalt at det er vann som går av med vinneren her. Nei, vi har ikke funnet ut om det er en spøk eller ikke, men det er altså vann som gikk ut på dato i 1957. Og det er jo litt sykt at vann som ligger ute i naturen uten noe utløpsdato, med en gang du kommer inn i en hermetikkboks, så får man plutselig en utløpsdato. Mm. Etter det så må du ikke drikke det. Nei, men det er altså det er Anders Kronberg som sendte inn denne, og gratulerer Anders, du er altså vinner av konkurransen. Kjempeklart til deg. Og det som lovet, så blir det premie. Ja, det eneste vi kan gjøre er å gratulere Anders med en fantastisk ny hvit boomerang. Den kommer i posten til deg, Anders. Og remember, use the force with respect. Yes, and use it cautiously, Anders. Young Anders, you have much to learn. And yeah. Do not underestimate the powers of the great white boomerang. I tillegg til alle disse bildene av hermetikk, så fikk vi jo også noen som faktisk sendte inn en hermetikkboks på eget initiativ. Denne rakkeren her, Forsvars RSP, Homes, fra 1977. Den er jo ikke gammel nok til å vinne konkurransen, det er han ikke. Men, hvordan smaker hermetikk fra 77? Altså, jeg har jo vært i militær, og RSP generelt, det har jo sluttet med noe, men det smaker jo generelt 77 alt. Ja. Vi lager noe i, men hvis det har gått ut i 77, Hvor tid blir det laget da, cirka? Nei, jeg vet ikke. Altså, det skal jo holde kjempelenge, så jeg tipper det laget sånn på 50-tallet en gang. Så lenge siden? Ja, holder det så lenge, ja. Ja, dette er mat som ble laget før våre foreldre ble født. Mm, ja. Det er spennende. Vi har snakket med Mattilsyn om dette her, faktisk, og de sier det at for å være trygg til å spise, så... Eller, de var generelt sett veldig skeptiske til hele greia. Ja, de synes vel ikke vi burde gjøre det. Nei, de gjorde ikke. Men du sa det, ok, lukt på det. Du kjenner fort om du ikke vil spise det, sånn på lukten. Og det andre var, hvis det har forandret veldig farge, så kan man tenke seg om det. Det verste var hvis det var for eksempel kjøttboller, og en av kjøttbollene hadde forandret seg veldig. Ja. Nå skulle du ikke spise det. Okay. Og det du ser her er genuin skepsis. For dette har jeg ikke lyst til å spise. Nei. Nei, du, og i helvete, du kan bare glemme det. Få se. Ja, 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 ja! Åh, satan! Det stinker jo drøy. Nei, men det er det. Det lukter her, Aspen. Det er bare fettet som har skilt seg litt. Ja, det er fettet som har skilt seg litt. Men jeg... Men hva er det for noe? Er det skinke, eller er det... Hva er det for noe? Kom her, så sett den ned imellom oss, så tar vi den liten den. Det lukter jo... Vi må vise det. Det lukter jo. Er det lever på steg, eller? Ja, dette er daukjøtt. Ja. Ja, men er det som en slags skinke, eller? Det er fôr til pelsdyrnæringen. Det er helt ekkelt. Det er jo ikke godt. Hæ? I nøden. Det smaker mugg. Ja, dette smaker mugg. Det er jo ikke bare å spise det. Dette smaker et halvt århundre gammel mugg. Det var bare ekkelt. Det angrer jeg på at du gjorde. Jeg sniker meg under her, jeg! Og nå lukter det kattemat som er utgått i 77 av kjeftene til alle sammen. Det er fint når vi får gjester. Ok, over til litt mer ordentlige ting. Det er jo sånn... Jeg gidder ikke å svelle ned. Skal du sitte med deg i kjeften? Kan vi få et nært bilde på Kalle når han prøver å svelle? Gå så nært vi kan på ansiktet til Kalle når han svelle. Nå har jeg svelt det. Har du? Han gapp opp. Du må svelle det. Åh, ja! Gusten sin! Ai, ai, ai. Og nå over til noe helt annet. Utviklingen innen lyd og bilde, ja, den går fremover med en kjempehastighet. Og neste uke så kommer det en ny iPhone, og den har jo da angivelig talestyring. En dame som du kan snakke med inne i telefonen. Ja, ikke bare angivelig, men han har det også. Han har det. Men inntil det så har vi tenkt å lage vår egen sånn liten stemmestyringsgreie. Så vi reiste ned på Hi-Fi-klubben i det prøverommet som de hadde. Og så rigget vi opp masse skjulte kameraer. Og så sa vi det til folk at de kunne komme inn og prøve det nye Lyngdorf 2000-systemet, som da er styrt av talegjenkjenning. Her kommer et lite klipp altså fra når vi viser demonstrasjon på Lyngdorf 2000 med talegjenkjenningssystem. Welcome to Lyngdorf 2000, your voice-activated personal media center. The experience of 2011. First, please choose your language.
Ja, norsk skal vi ha det på. Norsk språk er registrert. Velkommen til Lyngdorf 2000s talegjenkjenningssystem. Har dere det bra? Ja. Er formen fin? Ja. Så bra. Fin form, registrert. Høyre. Maksvolym, registrert. Har du for eksempel et ferieminne du ønsker en sang om? Da tar vi Rådås. Rådås aktivert. Og vi shotter tequila, vi shotter tequila. Og finner oss en rakkar ifra Rådås, rakkar ifra Rådås. Var ønsket sang tilfredsstillende? Kjempebra! Og bare sånn for sikkerhets skyld, fant du deg en rakker på Rådås? Han hadde med seg en rakker ned til Rådås, ned til Rådås, ned til Rådås. Please don't leave the room yet now, don't leave the room, we got so much to show you. We got so much to show you, please sit down. Du med den sølvboblejakken. Fortell noe om deg selv. Sier du de også? Funnet media som passer etter deres behov. Feil media. Feil media registrert. Er det fordi det er girl on girl lesbian action? Ønsker de girl on man double penetration? Si ja takk. Dersom de danser eller beveger dem, vil vi automatisk tilpasse rytme. Forsøk dette nå. Mallorca-dansing registrert. Øker tempo. Bevegelse registrert. Usikker på hvilken type dans du danser. Hvilken stilart ønsker de denne i? Metall. Country er registrert. Stopp. Ønsker dere flere låter? Si ja. Har dere forlatt rommet? Si snakkes. Morro! Kalle, da er det sånn at vi skal få en første gjest, så da må du dessverre forlate oss. Ja, sånn er det bare. Jeg skal kjøre noe stort nummer etter det. Så bra. Nei, hva som ligger her? Det er en kabel. Vi beklager teknisk feil, og vi jobber fortløpende med å rette opp feil. Mens vi venter, sender vi en reprise av det dårligste TV-programmet som er produsert noensinne. Hvem kan slå Ylvis? Han er født 1955, sånn som pappa, så vidt jeg husker. Han er ikke født i 55, men han er født i 54. Er ikke det, mamma? Ok, nei, det er 55. Og i tillegg til det, så han ble ordfører i 2007. Det ble ikke pappa. Nei, det ble ikke pappa. Han har andre ting som ikke felles med pappa, og han har masse gøy å fortelle. Ta godt imot alle sammen! Mr. Fabiano! Hjertelig velkommen hit. Takk skal du ha. Det ble litt mye om pappa, men jeg... jeg lurte på om det ble en farskapssak av dette, men dere har en egen en. Så... Nei, vi har funnet ut av det nå. vi brukte din intro på det. Og så endte jeg med å synge Fabiano, for det var litt kulere å synge på det. Det er bra. Går det greit? Det er bra. Det går fint. Det er mange som kaller det.